Jeg vil gjerne komme med en sommerhilsen til vår viktigste og største hotellkjede, nemlig den såkalte kjeden Frittstående og historiske hoteller i NO Reiseliv. Der har vi 500 overnattingsbedrifter, og alle har samme hverdagsutfordringer. Det er privateide bedrifter, vi har formuesskatt, vi blir ofte diskriminert i å få legge inn offentlige anbud, men vi er utrolig viktige. For dere som var på landsmøtet, så vet dere at kampen for å dokumentere overfor alle ordførere hvor viktig vår næring er for skatteinntekter til kommunen og arbeidsplasser i kommunen, så vet dere også at det er en fin anledning til å fortelle hvilke rammebetingelser vi skal ha for å kunne fortsette å være like viktig. Det store kommunevalget har begynt, valgkampen, og kampen for å få frem verdien til alle våre 3000 små og store bedrifter over hele Norge har også begynt. Det første vi tar tak i er formuesskatten. Vi har fått flertall i Stortinget for at formuesskatten på hoteller skal ned, og nå går vi bare og venter på iverksettelsen, men et vedtak er et vedtak, og dette er nødvendig fordi det er så urettferdig at de frittstående hoteller betaler skatt, mens utenlandske eide bedrifter ikke gjør det. Så har vi en annen viktig sak. Det offentlige er en stor kunde, og når de har konferanser rundt omkring i Norge, må det være like naturlig å legge konferansen til et frittstående hotell. Derfor har vi møte neste uke med både sykehussektoren og Difi som lager regelverket, og vi slåss for at våre bedrifter skal gis en fair mulighet til å komme inn på dette markedet på linje med kjedene. Og så vil jeg si at det som er styrken i norsk reiseliv, det er mangfoldet. At vi er store og små, bedrifter i nord og syd, noen driver med opplevelse, noen driver med destinasjonsutvikling, noen driver med hotell, camping eller restaurant. Aldri har vår bransje stått sterkere sammen. Det viste vi i Kristiansand, og det er også vår beste mulighet til å oppnå resultatet sammen. Ha en riktig god sommer.